Noe av det vanskeligste å få til i hagen er faktisk gressplen. Her er de fem tingene du trenger å vite for å få en gressplen som er grønnere enn naboens. Plen trenger næring. Den dypgrønne fargen vi forbinder med en sunn plen, den kommer ikke av seg selv. En næringsfattig plen blir lysegrønn. For å unngå det må vi gjødsle. Minst en gang i året, men gjerne tre ganger i året. Bruk mellom 3-5 kilo med gjødsel per 100 kvadratmeter. Tidlig vår, sommer og høst. Vil du ha en vakker plen, bør du unngå skippertak. Klipp plenen ofte og ikke for kort. De fleste gressklipper i dag har en oppsamler. Det er praktisk og fint, for da fjerner du gresset og kan ta det ut av hagen din. Men hvis du fjerner denne oppsamleren og lar gresset falle tilbake, så får du næringen tilbake til jorda. Da slipper du å gjødsle så ofte. En plen klarer seg ofte uten noe spesielt mye vanning. Men i tørre perioder bør man vanne plenen rikelig, nettopp for at vannet skal trenge langt ned i røttene, og at ikke røttene skal begynne å vokse oppover. Nyetablert plen bør du vanne ofte, for denne har ikke så lange røtter. Etter hvert som den begynner å få lengre og lengre røtter, kan du begynne å vanne den sjeldnere. Det mange ikke tenker på, er at en plen trenger lufting. Etter lang tids bruk, så blir luftrommene presset sammen, slik at røttene ikke får like mye luft. For å unngå dette her, så kan man bruke en rive. Et godt tidspunkt å gjøre dette på er om våren. Da kan man dra riven over gresset, presse den litt ned i jorda, så vil røttene få bedre tilgang på luft igjen. En ting er dessverre sikkert, du kommer til å få ugress i plenen. Frø spres med vind, og noen synes det er greit å ha en naturplen med tusenfryd og kløver. Andre vil gjerne ha en ren plen. For å unngå å ha ugress, så bør du klippe plenen ofte. Når du klipper ofte, så vil gresset fortrenge ugresset. Noen typer ugress blir du dessverre ikke kvitt med hyppig klipping. Løvetann er et eksempel på det, og denne må tas for hånd med for eksempel en løvetannfjerning.